Nights til Nintendo Wii er fargesprakende, heseblæsende og muligens midt i blinken for en niåring som trenger den slags stimuli. En må som regel sette seg inn i et nytt parallelt univers når en stifter bekjentskap med noen nytt spill i eventyrspill-sjangeren. Hvis ikke, så hadde man ikke kunnet kalt det eventyr. I Nights så er det, som titelen antyder, natta som skal utforskes. Drømmene våre, men også marerittene våre. Du veksler mellom å spille som William og Helen, to 12-åringer, hvis veier skal krysses og blandes i drømme. For drømmelandet Nightopia er trua til de akkurat parselig kjipe Nightmarianerne, og ting må finnes og venner må reddes. Nights går ut på å løse oppdrag til varierende art, der en særegen måte å fly på er hovedaktiviteten. Nights kan sies å være i overkant repetitivt, og selv om omgivelsene skifter, så er flere oppdrag likt det du gjorde unna for 20 minutter siden. Å redde den feite draga en gang kan være festlig akrobatikk i lufta, men ikke når det oppleves som ente gang. På utviklernivå kan det se ut som et ferdigprogrammert oppdrag bare multipliseres med 4, i den hensikt å firedoble spilletida. Svimlende animasjonssekvenser til tross, det er spillinga som er viktig. Alt i alt er Nights enkelt å manøvrere seg gjennom sånn rent kontrollermessig. Det er bare verre å skjønne hva en skal gjøre med bevegelsene sine iblant. Og det kan være alt ifra artig utfordrende til hissig frustrerende. Det spilles musikk, det jomer effekter og blinkes med lys til alle sansene ligger på gulvet og gisper og gaper etter en 5 minutt. Nights henvender seg til stimuli hungrige unger i alderen 7-13, og jeg nøler ikke med å anbefale det åt dem. Resten kan vente på neste Wii-utgivelse. Og en ting, pass litt på dem under 9 år, for det var et par animasjonssekvenser her som skremte meg. Torfinn, 27 år.